finnes mange måter å lese Bibelen på. Man kan helt enkelt begynne fra begynnelsen og lese gjennom hele Bibelen. Eller man kan velge noen spesielt viktige bøker, sånn som evangeliene om Jesus. Det finnes også forskjellige metoder for å lese Bibelen. Den enkleste er jo vekslingen mellom å lese stille inni seg eller å lese høyt. Og kanskje det siste er spesielt viktig for oss når vi samles til gudstjeneste, til messe. Da leses Guds ord, Bibelen, alltid høyt, fordi at ordet skal forkynnes for hele menigheten. Men det viktigste vi skal huske på når vi leser Bibelen, den riktige måten å lese Bibelen på, er å være åpen for Den hellige ånd. Det er Den hellige ånd som inspirerte ordene som står i Bibelen, og derfor er det Guds ord. Og for at vi skal ta imot det som Guds ord, så trenger vi også den samme hellige ånd.